det op, det der format, det er en anden. Det gør mig så stivere. Hvordan går det nå med brøyting og den slags saltstrøing? Nei, det du ser selv. Det klart at det litt sånn vokaltisk, men det fungerer greit da. Folk må jo ta nødvendig hensyn selv også. Det ikke bare muligheten som å stille opp i en sånn sammenheng. Men ellers går det bra.